Come on! Ser du Victor? Kommer du filma? Ja. Fuck you. Ska folk huska abonnera? Nej. Inte göra. Knut vet ju vad jag på men inte hör på. Välkommen till ny film. I denna videon ska vi ta dere med på en sykt heavy knebøyøkt. Jeg er nødt til å gjøre 3 reps på 270 kilo i knebøy. Det blir all time PR deluxe. Min gammel P er 260, men jeg har jo trent med 250, så jeg vet dere mer inne, men jeg har ikke bevist det. Så på programmet, jeg har jo da en coach som heter Tom Glessing. Han er svært dyktig. Hatt han nå i litt over en måned, 1,5 måneder, og jeg er veldig fornøyd, og jeg vet ikke om utøverne er så fornøyd, for det, ja, de merker fremgangen min da, og det er jo godt tegn. Så ja, snakk med Tom hvis dere har lyst til å få opp grunnstyrken. Big Baby, han har jo vært en kjempestøttespiller. Han er jo med på trening hver eneste økt, både her på Max Fitness og på Aske Strong Club. Og han ja, følger mye samme prinsippet som jeg gjør. Maksimen er jo 1 på 240, så jeg skal prøve med på 3 på 230. Ja. Og i forhold til januar til nå, så er det helt sinnssykt. Og i dag skal jo da han, som han nevnte, kjøre en 3'er han også, men det blir på 230 kilo. Og det er bare med knebind da. Jeg har en løs bøydrakt, som jeg kjøpte brukt. Har ikke sydd den inn enda. Så jeg kommer til å vise dere etterpå hvor slapp den er, og ikke minst forklare litt fordeler og ulemper med utstyr. Så dere kan hende dere lære noe her. Jeg vet ikke hva jeg kan få, men ikke høre på. Følg med. Første gang på lenge at jeg er nervøs. Og det er jo fordi at jeg har hatt så mye potensial i knebøy som jeg aldri har fått ut. Og når da Tom ser det, så har han programmert det ganske hissig. Du kan tenke deg, PR er 260, så skal jeg gjøre 3 på 270 i dag. Så vi får se. Men nå er det 150 på stangen. Det siste setet jeg kjører raw. Og så er det på med knebind og drakt og sånn, for jeg må bli vant med å bruke utstyret riktig på de lettere vektene. Du kan ikke begynne med 230 kilo plutselig, og så skal du ha på deg ting. Så dette man frem på og sånne ting, så det er viktig. Gjør på. Samtidig være nok på til at du får selvtilliten til å kunne utvikle kraft når du trenger det. Så ikke kjør oppvarming for passiv. Litt speed, men gjerne sakte ned og fort opp. God dag. Ja, føles greit. Ingen pops, ingen ubehag, så da tror jeg det skal gå greit. Ja, men det er bra. Men vi må jo innom 2.10 først, så ser vi. Yes. Dette her er en knebøydrakt. Kjøpt den brukt. Jeg har ikke sydd den inn til meg selv enda. De som tror jeg vinner 100 kilo på drakten, de har misforstått. For denne her er så lite custom, så du får det. Men se her da. Normalt så bruker man, ja, uten å overdrive, får 10 minutter på å få på seg en drakt. Skal du se her. Han sklir jo rett på, eh? Sex bomb, sex bomb. Yeah. You're a sex bomb. You
Fan. Bruker like lang tid på å ta på med denne som en dongeribukse. Så bow air squat i den. Så det, ja, jeg føler han, jeg får litt støtte, litt trygghet. Men jeg vinner knappe 10 kilo på han, så jeg håper jeg får muligheten til å sy han inn og at det føles naturlig. Men vi får se hvordan jeg gjør det på siste delen nå. Det er godt å kunne puste litt også, og bruke litt real power også. En del på YouTube, snakket litt med coachen min hvordan man skal surre knebein på en effektiv måte. Jeg prøver å finne min stil, for det at jeg har blitt sviktet flere ganger på stevner. Sviktet. Høres litt dramatisk ut, men jeg har blitt ropt ut. Knut, det er din tur. Og så står jeg der, og så må de plutselig fikse noe på stativet. Og hvis du har superstramme knebein da, og du står der, og det 4 minutter til du skal løfte, men du trodde det var 1 minutt til du skal løfte, så er det greit at de ikke får stram. Og så er jeg litt sånn at du skal ha litt stimuli, du skal ha ikke for mye effekt av utstyr. Du er veldig avhengig av et stort team rundt deg hvis du skal få brukt utstyr maksimalt, men da er du veldig sårbar på kunk. Men jeg har funnet en måte som er effektiv, du vinner en del kilo på det, samtidig du kan du i hvert fall ha dem på i 2-3 minutter uten å døde. Så, følg med. Vi begynner med å ha klatten på innsiden. Sånn at du surrer ut fra kneet. Sant? Nå er det å plassere under kneet. Hold, altså, litt forbi liksom scenen. Så tar du i. Så liker jeg da 5 runder. Hvis du har 3 meter bil. Og da tar du 60% opp. Eller du lar 60% være igjen. Så nesten holde. Så du akkurat så vidt begynner å se det gule, kanskje. 3. 4. 5. Og så her skal jeg gjøre et kryss. Da tar vi i. Kryss ned her. På baksiden. Ta i. Så opp et kryss her, så avslutter du med minst 1 runde på topp. Så legger han i lås. Sånn. Så får man puste litt. Så det er viktig at hele er strekt ut når du gjør det. Du har ikke for mye vinkel på kneet når du holder på. Så enkelt du, Gry. Kom an! Ja da! Tre. 230 kilo. Kom on! Dette går! Yes! Nå er du i gang! Opp! Mye luft nå! Kom igjen! Kom igjen! Skyt! Ja da! Yes! For en PR! Det var deg! Det føltes deg! Benet er digg i dag. Alt er digg. Faen så bra.
Er du jo litt digg? Ja, kanskje litt digg i dag. Ja, det er så lett, fy faen! Det jeg sier nå er egentlig at jeg føler meg veldig sterk. Det eneste... Det er så utenfor komfortzonen, sant? Altså, når det er på en måte tre reps på en vekt du aldri har kjent på, så... Jeg kjenner at det er lenge siden jeg var så nervøs jeg nå, og... Jeg kjenner at jeg har bra power, men på grunn av veldig mye jork og farmer-sport-trening, så er jeg jævlig trøtt i stabiliseringsmuskulaturen, sånn at det å ha vekten oppå meg er nesten verre enn å selve gjøre squat. Come on! Ja da, kom igjen nå! Come on! Ja da! Sjøtti, kom igjen! Det er dette du jobber for, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Knut! Kom igjen! Kom igjen, Knut! Hør i gang, kom igjen! Kom igjen! Ja da, det var igjen, kom igjen nå! Come on! Hva som skjedde da? Hovedproblemet er jo at drakten er for løs. Så det blir egentlig... Hvis du tenker da du ikke har så mye utstyr plutselig, så er det ganske tungt. Og så, nå er vi ganske nærmt kunk, så nå har vi dratt litt på med York og Farmers. Og kjente stabiliteten i legger og knær og kåren. Det var mer sånn ustødig. Så nå tok jeg den stiveste stangen jeg har her, og den whipper jo så inn i det ganske her. Så det er veldig vanskelig å... ikke ble hevet frem, så jeg fikk ikke noen god groove i dag, men jeg kjenner poweren er der til egentlig å gjøre i hvert fall to reps på 270, kanskje tre hvis det er liksom god. Men jeg var veldig trøtt i dag, men ja, jeg vet ikke, det oppsettet som skal være på kong, så ikke jeg er så bekymret da. Det er et helt stivt rekk, så jeg føler jeg er ute, jeg bare må justere litt i lang coachen min. Det er jo første feil. Men samtidig en PR, og det er rart å liksom, bare 270 bøy, det er egentlig dritbra. Men... Ja, det er jo voksende vekter, det er jo ikke noe som en hver mann løfter liksom. Så. Nei, så planen nå er egentlig bare å snakke med coach, ta drakten inn til skomaker, og ja, og så kjefte litt på gutta her, få en stivere stang. Ja, vi har prøvd det lenge nå, de bør høre på oss. Men den er gutt! Yes!